President, da Norge for vel 3 år siden kom i den mest alvorlige krisen vi har sett siden 2. verdenskrig som følge av covid-19-pandemien, så var det EU som sikret Norge tilgang på vaksiner gjennom EØS-avtalen og god hjelp fra Sverige. Det var også EØS-avtalen som gjorde at Norge ble unntatt fra EUs restriksjoner på eksport av smittevernutstyr i mars 2020, slik at smittevernutstyr kom inn i landet og kunne tas i bruk på sykehjem, sykehus eller på fastlegekontor. Koronaepidemien tydeliggjorde at vi trenger mer internasjonal solidaritet og multilateralt samarbeid, ikke mindre. Ingen land kan løse en pandemi alene, og et lite land som Norge er spesielt avhengig av samarbeid med andre land. Derfor så er det bekymringsfullt at forhandlingene om norsk deltakelse i EUs myndighet for helseberedskaps- og krisehåndtering, kalt HERA, enda ikke har kommet i gang. HERA ble opprettet i 2021, og ved neste krise så er det HERA som vil ha ansvar både for utvikling, produksjon, anskaffelser og distribusjon av alt fra vaksiner til utstyr for å dekke Europas behov. Det var EU som sikret Norge koronavaksiner. Det er ikke sikkert at vi er like heldige neste gang. Norge trenger tilgang til kunnskapen og musklene i HERA, både for å forebygge, men også for å håndtere alvorlige helsekriser, som vi vet vil komme også i fremtiden. Det er ingen hemmelighet at det er stor uenighet blant regjeringspartiene i EU-spørsmålet. Senterpartiets politikk er å bryte bånd fremfor å styrke samarbeidet med EU. Et samarbeid vi er avhengig av for å kunne trygge landets innbyggere i en helsekrise. Høyre frykter at Senterpartiets EU-motstand forsinker regjeringens arbeid om deltakelse i det landet i det som landets helseminister taler som det viktigste organet for å trygge befolkningen i en helsekrise. På tross av at helseministeren er tydelig på at Norge ønsker full tilknytning til HERA, så har ikke regjeringen kommet i gang med formelle forhandlinger med EU om en egen avtale. Det kan bli krevende for Norge å bli enig med EU om norsk deltakelse i HERA, dersom landets regjering ikke klarer å bli enige med seg selv. Det er sånn at dette handler om beredskap, det handler om liv, og det handler om helse. Og argumentet som fremføres her om at forhandlingene ikke er startet, det holder ikke. Vi er mye mer avhengig av EU enn de er av oss. Vi kan ikke vente lenger, vi må komme i gang, og det er ikke engang sikkert at EU godkjenner ikke-medlemmer inn i HERA-samarbeidet. President, Norge må være mer frempå i alle Europas spørsmål, men ikke minst her. Og vi kan ikke ta for gitt at EU stiller opp sånn som de gjorde sist. Det var sterk påtrykk fra Sverige som hjalp oss sist, og det var bare, jeg vil kalle det flaks, at vi fikk så rask tilgang på vaksiner. Vi kan ikke basere oss på flaks, vi må basere oss på samarbeid, og vår nærmeste allierte er Europa.